På sykehuset er vi mange ulike yrkesgrupper som hver dag jobber for å gi pasientene pleie og omsorg når de trenger det. Våre paramedics og ambulansearbeidere er trent for å håndtere akutte situasjoner, men også små skader kan føles store. Når mennesker som er alvorlig syke eller hardt skadd kommer til oss, er de ofte redde og i sjokk. Vår oppgave er å beholde roen, gi livsviktig førstehjelp og få deg trygt frem til sykehuset, uansett hvor stor eller liten skaden er. Når pasienter kommer inn på mottaket, vil en av de ansatte registrere hvem du er og hvorfor du er her. Det kan enten være en helsesekretær, sykepleier eller helsefagarbeider. Vi passer på at du ikke forveksles med en annen, og at helseopplysningene om deg håndteres på en sikker måte. Skal du til videre undersøkelse eller behandling, sørger vi for at du kommer til riktig avdeling. Våre portører sørger for at alt er på rett sted til rett tid. Vi er milslukere som daglig transporterer senger og matvogner, medisiner og prøver, journaler og pasienter dit de skal. Vi jobber effektivt og med omtanke. Vi er mange yrkesgrupper med bred kompetanse, og vi er alle uunnværlige.